Vi skal nå måle et 1,5 volts batteri. Da må vi sette multimeteret bort på 20, opp til 20 volt likespenning. Måler med pinnene på batteriet og leser av 2,41 volt. Og her skal vi måle et 9 volts batteri på samme måten. Og stille inn på 20 der også. Og målet pluss minus batteri, da ser vi for minus foran på tegnet, det betyr vi må bytte pinnene om. Det var feil polaritet, da får vi rett 2,26 volt. Og her har vi et annet 9 volts batteri som vi skal måle på. Stille inn igjen, 20, opp til 20. Og da viste det 9,57 volt.